Hello. Takk for sist. I like måte, det ble bare alt for kort. Ja, det ble så brått, så plutselig var det borte. Så er spørsmålet, hvem tror du er forreder? Eller forreder? Hvor mange forredere tror du det var, forresten? Ja, det blir jo selvfølgelig litt gjetning. Men hvis jeg skulle tippe ett tall, så hadde jeg tippet tre. Ja, det kan jeg si, det riktig. Var det riktig, ja? Treffer du på hvem, da? Hvem tror du? Nei, altså, nei, for å være helt ærlig, så har jeg ikke tenkt så veldig mye på forræderne, fordi at det var liksom ingen signal å ta tak i for å avsløre forræderne. Så jeg tenkte fort at forræderne, de vil jo kvitte seg med de som de største farene. Ja. Og særlig da Kristin forsvant først, for hun var jo sånn, jeg ikke bli her lenge. Ja. Og så forsvant hun første natta, da tenkte jeg at du, nå, jeg sa til Katarina, nå lever du eller jeg farlig, fordi vi to. Da kommer de til å kaste ut oss. Jeg tenkte at Kristin lever farlig hvis han ikke forreder, og det samme gjør Jørn. Ja. For han jo litt som en luring som skriver krimbøker. Ja, nå skal du få svaret. Her, vet du. Kjenner dere en hånd på skulderen, så har du rollen som forelder. Dere kan åpne øynene. Ja, det var jo interessant. Ja, hva tenker du? Jørn var veldig klar til meg at han ikke var forreder. Var det forreder? Han kunne jeg stole på. Han kunne jeg stole på. Ja. Vi har hytte på samme sted oppe i Gaustatoppen. Han må se opp for mine lagte veier heretter i hvert fall. Ja. Var han troverdig da han sa det? At du kunne stole på han? Ja, han sa helt klart at han ikke var forreder. Ja. Han og Christer og jeg hadde en samtale. Og vi var helt enige om at vi skulle ta disse forrederne. Ja.